tilbake den store forsinkelsen vi hadde. Han hadde en liten aktør som ikke kom tidsnok. Men som sagt så skal vi jo framføre De tre bukkene Bruse. Sjekk meg nok til henne. Dere klar? Kjempefint! Ja, men da kan vi jo starte. Vi starter jo med å fortelle at dette er De tre bukkene Bruse. Og så skal vi starte historien om dem. Det var en gang tre bukkene Bruse. Den største, kan den store bukkene Bruse komme fra? Mellomste bukkene Bruse kom fra. Takk skal du ha. Og den minste bukkene Bruse. Kan den minste bukkene Bruse kom fra? Tusen takk. Ja, som skulle til seters og spise seg fet. Ja, og som alle vet, så på veien til broen, opp til Sadrum, så skulle de over en bro, som dere ser. Og under den broen så bodde det et stort, stygt troll. Og den hadde øyne så store som tinntallerkener, og en nese så lang som et kosteskaft. Og nå her, kjære troll, nå kan du komme fram, så vi kan ta en titt på deg. Som dere ser, så er det... Jeg må meddele at trollen har gjort ansiktslofter i dag. Ja, forandring flyver. Tusen takk. Først så skulle den minste bukkene Bruse over broen opp til Sandra. Ja, kan du gå? Ja. Tripp, trapp, sa det da den gikk over broen. Hvem er det som tramper på min bro? Skrek trollet. Det er bare det minste bukkene Bruse som skal til seters og spise som fet. Nå kommer jeg og tar deg, skrek trollet. Nei, ta ikke meg, for jeg er så liten. Vent litt, så kommer den mellomste bukkene Bruse, og han er mye større enn meg. Ja, så det går da, sa trollet. Og den minste bukkene Bruse trippet over broen og opp til Sædra. Tikk-takk. En liten stund senere, så kom den mellomste bukkene Bruse og skulle opp til Sædra. Vi er over broa. Ja, vær så god. Tripp, trapp, sa det da den gikk over broen. Hvem er det som tramper på min bro, skrek trollet. Det er bare den mellomste bukkene Bruse som skal til seters og spise seg fet, sa den mellomste bukkene Bruse, med en mellomstor stemme. Og for å beklage og meddele at den minste bukkene Bruse hadde den minste stemme. Nå kommer jeg og tar deg, skrek trollet. Nei, ta ikke meg, for jeg er så mellomstor. Vent litt, så kommer den store bukkene Bruse, og han er mye større enn meg. Og sterkere også. Bare vent og se. Ja. Ok da, la gå da, sa trollet. Og den mellomste bukkene Bruse trippet over broen.
huset og skulle over broen. Trøpp, trapp, trøpp, trapp, trøpp, trapp, sa det da den gikk over broen. Hvem er det som tramper på min bro? Skrek trollet. Å, det er bare den store bukken av grise som skal til seters og spise seg fet, sa den store bukken av grise med en dyp, kraftig stemme. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Men med ett så begynte bukken av grise å skyte på den. Eventyr ute? Kanskje det. Eller ikke. Tusen takk.